har en del forutsetninger som ikke tilsier at jeg skulle være en så god skiløper. Er astmatiker, er godt under den høyden man i snitt presterer best i min idrett. Med mine forutsetninger så må jeg må være bedre trent enn de andre for å prestere bedre. I løpet av de siste 4-5 årene så har jeg funnet en god del nøkler til hvordan man kan lykkes likevel. Og jeg synes jeg har veldig lyst til å på en måte bli ikke noe sånn stort forbilde, men mer den der mentaliteten jeg jobber etter, som handler hele tiden om å optimalisere, sette seg mål, jobbe beinhardt mot de tingene du har tro på, og så se hvor du tar deg hen. At jeg kan ha en fremtoning som kan virke arrogant, men som i utgangspunktet kun er kritisk / spørrende / nysgjerrig. Men den nysgjerrigheten min kan ofte komme frem som arrogant, da, dessverre. Men jeg vet at dette er livet mitt, og det er sånn det er, og jeg er veldig innstilt på det. Vinteren i år kommer til å bli helt ekstrem. Nå er jeg borte her i 3 uker, og så er jeg hjemme i 2 dager, og så er det til Beitostølen, og da er jeg ikke hjemme før 11. januar. Så det er jo et ekstremt familieliv på den måten, og så vet jeg at i sommeren og til våren og sånn, så blir det annerledes. Så det er jo på en måte, ja, vite at det er en kontrast da. Han spør etter meg innimellom, men han forstår det på en måte. Så sier jeg at når jeg kommer hjem, så skal vi dra og gå på ski sammen og gjøre de tingene. Så, men det er jo ingen andre, det er jo bare meg som gjelder for han når jeg er hjemme. Da er jo nesten mor usynlig. Jeg tar og så setter opp bare for mor og skyld litt. Ja, skal du bli onkel til en gutt til da? Blir det gutt? Ja.